Hei og velkommen til denne sjette samtalen her på Nasjonalbiblioteket om pest og pandemi. I en av de tidligere samtalene, eller kanskje flere faktisk, som har vært inne på det at pest på en måte er litt sånn sidestilt med naturkatastrofer i menneskens historie. Det svære, inngripende hendelser som er fysisk og materielle og forvolder død og ødeleggelse, men som samtidig setter spor langt, langt ut i kulturen. Langt ut over det som handler om det rent materielle eller den reelle døden. Og i dag så har vi med oss en ekspert på språk her for samtalen. Og det er Magnus Breda Birkenes. Han er forskningsbibliotekar og ansatt med Språkbanken her på Nasjonalbiblioteket. Han er altså da lingvist, språkhistoriker. Han er også korpuslingvist, så han jobber også med språk med datamaskiner, for å si det enkelt. Og det som vi skal snakke om nå, det er om disse pestene, disse epidemiene påvirker språket vårt, og hvordan de tilfellet påvirker det. Og til slutt litt om hvordan vi kan finne ut av det. Så Magnus, aller først, språk og pandemi, og språkutvikling og pandemi, er det en sammenheng? Det er et klassisk spørsmål innenfor norsk språkhistorie. Og hvis man ser på svartedauden, som hadde alvorlige konsekvenser for Norge, hvor man hadde et befolkningstap på rundt halvparten, sånn roughly, men enda mer i de kretser som kunne lese og skrive, for det var jo betydelig færre som kunne det på den tiden. Det var jo de aller, aller færreste. Det var jo de geistlige, stort sett, som kunne det. Og av dem var det veldig mange som døde ut. Altså, ja, kanskje oppimot 80-90%. Og i norsk språkhistorieskrivning så har det blitt, dette tapet av, hva skal vi kalle det, kunnskap om det norrøne skriftspråket, som var det som hersket på den tiden her, altså rundt 1350. Er det blitt sett på som en svartedauden, blitt sett på som et brudd i norsk språkhistorie mellom den norrøne perioden og den mellomnorske perioden som etterfølger svartedauden. Et forholdsvis brått, hva skal vi kalle det, brudd, skifte i de skriftlige kildene vi har. Bare så jeg skjønner dette, fordi at for mange av oss er det jo vanskelig å skjønne når du hører islendinger snakke. Mm. Eller når du leser norrønt på skolen eller andre plasser, hvor mye det har forandret seg. For det er jo ikke lett, altså, du må antagelig konsentrere deg en del for å kunne lese norrønt eller islandsk. Det kjennes ikke likt ut, mens du hører folk som snakker på 1700-tallet, 1600-tallet, eller ser hva de skriver og hvordan det er, så ser du at dette er jo ganske forståeligt. Så det du sier at det store bruddet, hoppet fra det uforståelige til det som ligner på det vi snakker nå, det skjer i svartedauden, er det sånn? Derom har det vært en del diskusjon. Nå skal det sies at kildegrundlaget på 1300-tallet, eller rundt 1350, på ingen måte er det samme som kildegrundlaget på 1700-, 1800- og 1900-tallet, det er klart. Så det er lettere å trekke konklusjoner på basis av det nyere materialet. Det vi vet om språk, det er at det forandrer seg. Det er en naturlig egenskap ved språk, og språkendringer skjer kontinuerlig. Og det er veldig uvanlig egentlig at det skjer brått. Så hvis man ser på hvordan andre språk har utviklet seg, og ser også på andre på utviklingstrekk senere i norsk språkhistorie, så er det rart at språket skal endre seg så mye som det antageligvis gjorde på midten av 1300-tallet. Det har også ført til at enkelte språkhistorikere, altså selv om dette har vært konsensus innen de siste 100 år i norsk språkhistorieskrivning, at svartedauden har hatt en veldig viktig rolle, så er det også noen som har vært mer skeptiske og ment at man må se etter andre årsaker til det, at det kan ha, altså svartedauden har selvsagt hatt en betydning. De samfunnsmessige konsekvensene var store, at det har manifestert seg i språket er åpenbart, men at det har blitt en sånn ene årsak til de endringene vi ser, og som det har blitt delvis fremstilt som i noen norske språkhistorieverk, det er det andre som har vært skeptiske til. Ja, for det skjer jo andre ting også. Det skjer selvsagt andre ting også, ja. men det er interessant, for at man, som du sier, man har ikke så mange kilder til dette. Mm. Men vi vet allikevel at på det tidspunktet her så mister vi både de geistlige, altså de som jobber i kirka, vi mister også adelen. Det som er igjen av den norske adelen, og den norske skriveføreliten.
og de erstattes jo av en ny elite, selvsagt. Altså, man slutter jo ikke å ha prester, man slutter jo ikke å ha fogder og folk som kan skrive, men de som kommer, de er jo nyrekrutterte og i veldig stor grad fra Danmark, stemmer ikke det? Ja, det er de. Det var de. Og det førte jo til da, ut på 1400-tallet at dansk overtok som skriftspråk i Norge. Men kan det ha påvirket språkutviklingen samtidig? Det har helt klart påvirket den skriftspråklige utviklingen og utviklingen i for eksempel i byene i Norge, og selvfølgelig også med ringvirkninger til landet, fordi byene fungerer jo ofte som en sånn motor i språkutvikling. Så ja, det har helt klart hatt, det ser vi jo på norske dialekter, og på, at det har hatt en stor påvirkning. Ja. Ja, for det andre er jo dialektene. Du må bare spørre deg, altså, dette vet jeg ikke, og det kan være at du ikke vet det heller, men altså, var dialektene like forskjellige før Svartøen, de har blitt etterpå. Var det veldig vett med det? Man vet litt om dialektskiller i middelalder og i tidlig nytid, og det er helt klart at det har vært skiller, alle skiller vi ser i dag. For eksempel så antar man for det meste at de dialektene som vi har i Norge i dag har sånn mer eller mindre, nå snakker vi altså på et veldig overordnet plan, ikke endret seg voldsomt siden rundt år 1500. Nettopp. Og det betyr igjen at det er i denne perioden etter Svartedauden at dialektene formes og får den formen de har nå, at de patriliserer i Trøndelag og... Ja. I middelalderen så får man denne oppsplittingen i dialekter, hvis du går enda lenger tilbake, altså i høymiddelalder, hvis du går enda lenger tilbake i historien, altså rundt i den såkalte urnordiske tiden, sånn 500 etter Kristus cirka, så da har man selvfølgelig veldig lite kilder. Veldig lite opptak av det vi sa da, for eksempel. Vi har runeinnskrifter, og de hadde nok en helt annen rolle enn det som senere skrift har hatt, så de kan nok også ha vært mer ritualiserte og mer konservative. Men det vi ser i urnordisk er jo at det er et mer enhetlig språk på tvers av, hva skal vi kalle det, i det skandinaviske nordiske området. Så der er det mer likhet, men kildegrunnlaget er jo et helt annet enn det vi har i senere språkhistorie. Når du sier kildegrunnlaget, hvis vi da beveger oss for det til åpenbart at Svartedauden har en stor betydning og kanskje har formet språket vårt sånn som det er nå på en eller annen måte, eller begynnelsen på det, for et slags punkt. Men hvis vi da går til der vi har mer kilder, altså fylle tidslinjer vi har lagt på Nasjonalbiblioteket fra Svartedauden og fremover mot spanske syker, mot kolera, mot alle disse tingene, og for den saks skyld HIV, AIDS og dagens korona, ser vi språklige konsekvenser da? Ikke av den, altså det er vanskelig, ikke av den typen som vi har snakket om nå når det gjelder Svartedauden. Nå skal det også sies at dette har det vært forsket forholdsvis lite på, altså meg bekjent i hvert fall, altså hva skal du kalle det, pestepidemier, altså språklige utslag av pestepidemier i nyere norsk historie, der er jeg ikke kjent med så veldig mye forskning. Og det er helt klart et veldig spennende område. Det vi kan si her på Nasjonalbiblioteket, da, som har digitalisert kulturarven, og har også prosessert mye av den, det er at det er helt klart at sånn som avisene skriver om covid-19, korona, nå, ikke er helt ulikt sånn som tidligere pandemier og epidemier i Norge har blitt omtalt i avisen, hvis vi tar for oss det mediet. Da. Så spanske syken for eksempel, kanskje også i større grad enn korona, omtales for eksempel som, altså man bruker adjektiver som voldsom, og den angriper samfunnet, en voldsom bølge av smitte, altså du får en sånn veldig, også en sånn krigsmetaforikk, selvfølgelig skjedde jo spanske syken også i kjølvannet av Første verdenskrig, så det er jo ikke helt unaturlig at det kommer inn i bildet. Men det er sånne ting vi kan lese ut av tekstene. Så i større grad enn at det gjør store endringer i språket, så er det mer det at vi kan gå inn og bruke språket, og analysere språket rundt det, til å forstå hvordan det ble oppfattet. Men du er jo ikke bare lingvist og språkhistoriker som en del av lingvistikken. Du er jo tvert imot egentlig helt i den andre enden av lingvistikken enn språkhistorien. Du er det, må kunne si det, Magnus, at du er på en måte den avantgarde-delen, lingvistikken utvikler seg. Du jobber med datamaskiner, med korpus,
med det å bruke det digitale biblioteket til Nasjonalbiblioteket og hente ut tekst og analysere språk på den måten, stemmer ikke? Og det har vi gjort nå i forbindelse med, denne, med tidslinjen vår, og også lagt ut to typer analyser for ulike epidemier som folk kan klikke seg inn på. Det ene er, altså det er to innganger da. Det ene er de såkalte trendlinjene som viser hvordan eller på hvilket tidspunkt man omtalte eller snakket om for eksempel kolera på 1800-tallet. Og det vi har gjort da er at vi har tatt alle avisene som er digitalisert, og det er jo, skal jo være alle avisene som ble gitt ut da på, det gitte på de gitte tidspunktene. Og så har vi rett og slett gått inn og hentet ut teksten via altså, OCR, Optical Character Recognition, og hentet ut teksten og talte opp ordene, og så kan man da søke i ordene og få opp så mange treff finner vi da innenfor en gitt periode. Og så kan vi rett og slett se hvor mye aviser ble trykket i samme periode, og så kan man rett og slett få et mål på hvor stor del av avisene går for eksempel til å omtale noe sånt noe som kolera for eksempel. Og da får vi disse, da kan vi få disse grafene som viser da i hvilke perioder det er flest, for eksempel flest avisutgaver som omtaler et bestemt fenomen. Og da ser vi, da får du disse bølgene da på 1800-tallet, koleraepidemiene på 1830-tallet og 40- og 50-tallet. Men kan du vise meg? Ja, det kan vi gjøre. Vi kan nå gå, vi har et eksempel her på en spanske syken, det er altså en sånn trendlinje ja. Vi ser. Og det du ser her er den første bølgen ja. Og den andre bølgen. Og nå klikket jeg inn på den andre bølgen, og da kan du rett og slett få opp avisutgavene fra det gitte tidsrommet, og du kan klikke deg inn og se. Spanske syken har ikke kulminert ja. I Stavanger, nei. Ja. Nettopp. Ja. Jeg valgte Stavanger. Ja, veldig klokt. Ja. Veldig, veldig klokt, og i forhold til lønnsforhandlinger. Altid smart. Ja. Og dette kan alle bruke, ikke sant? Ja, det er ikke bare du, men... Nei, den er en integrert del av tidslinjen, og den finnes også i, for, altså for kolera kan man klikke seg inn, man kan klikke i tuberkulose, AIDS, covid-19. Nettopp, og se dette ut. Og se dette, ut fra avisene som vi har digitalisert. Dette er redskaper som du bruker daglig, er det ikke det? Ja, det er det. Ja. Er det ting vi har utviklet selv, eller er dette ting som finnes ute i verden som vi kan hente inn? Er det andre som... Hvem er det som gjør dette? Altså, dette er forholdsvis... Det er både og. Altså, dette er jo forholdsvis, akkurat å gjøre dette er ikke veldig vanskelig når man har digitalisert og indeksert, som det heter, avisene. Det å da finne ut hvor mange treff man har, eller hvor mange aviser som inneholder et visst ord, det er sånne ting som søkesystemene gir deg gratis, for å si det sånn. Og så er det det å tegne opp, og da bruker vi selvfølgelig da standard, det har vi ikke utviklet selv. Så det er veldig mye her vi kan trekke veksle på andres arbeid, men digitaliseringen og selve aggregeringen, som det heter, den er det vi som har gjort. Du sa du hadde en annen inngang her. Ja, en annen inngang, og det er kollokasjonsanalysen. Og for å si litt ganske kort om hva det er for noe, det høres selvfølgelig veldig teknisk ut. Ja. Det betyr i prinsippet, hvilke ord er det som opptrer sammen med spanske syken, for eksempel, eller med kolera? Og hva kan de fortelle oss om spanske syken eller kolera? Ja. Og det vi da gjør er rett og slett å søke på for eksempel kolera eller spanske syken. Spanske syken gikk under forskjellige betegnelser, så man må bruke en del forskjellige. Lungebetennelse, spansken, spanske syke og så videre. Og så går vi gjennom, eller datamaskinen da, går gjennom de forskjellige treffene, og ser da, når du kan se for deg at du gjør et Google-søk, ikke sant, på spanske syken, og så får du da opp en haug med treff, selvfølgelig kanskje ikke så veldig mye på spanske syken, fordi det er, altså, Google er jo best på, hva skal jeg kalle det, nåtidige fenomener, men poenget er at når du søker på Google, så får du jo opp en haug med lenker inn i verdensveven, og du får opp en fragmenter med tekst, som gir deg eksempler på hva du kan forvente deg på den siden. Og akkurat det samme er det vi gjør her. Vi gjør ikke et Google-søk, men vi gjør et nasjonalbiblioteksøk, kan du si. Og vi henter da ut disse fragmentene, akkurat sånn som du ser på Google, og så lar vi datamaskinen telle opp de ordene innenfor de fragmentene, og så ser vi da, sammenlignet med hele den digitaliserte samlingen, er det bestemte typer ord som er overrepresentert i de fragmentene. Og de overrepresenterte ordene, det er ideen, kan kanskje gi oss litt informasjon om hva som er typisk for denne epidemien. Og det kan vi se på nå. Det visualiserer vi som såkalt liksom ordskyer, det er jo et fenomen som ikke er direkte nytt, og som kanskje kan ha gått litt, hva skal jeg kalle det, ut på dato. Ja, det er dukk opp på mange konferanser. Veldig fin fremdeles å visualisere sånne sammenhenger på. Så her ser vi igjen spanske syken, og vi ser forskjellige ord som er relatert til spanske syken, og kan si at hvert av disse ordene her kanskje forteller en historie om spanske syken. Nettopp, og da trykte du på skolene? Da trykte jeg på skolene, og da får du opp konteksten for
altså i 1918, og nettopp da, som vi ser her nå, skolestengningskontekst. Så her kan du rett og slett via den kollokasjonen se at ja, skolene stengte også, i hvert fall i noen områder i 1918 i forbindelse med skolestengning. Ja, nettopp. Ja. Denne type redskaper som har vist oss nå, ja. De har vi jo brukt på Nasjonalbiblioteket en stund. Noen av de har vært åpent tilgjengelige for folk også. På Språkbanken sin hjemmeside har vi noe som kalles et N-gram-søk, ja. Hvor du kan gjøre deler av dette, i hvert fall i den eldre avismaterialet, og søke ut et ord og se frekvenser og så videre. Vi har både en språkbank og vi har noe vi kaller digital humaniora, eller en DH-lab, digital humaniora-lab, som jobber med denne type redskaper. Vi har en AI-lab i Rana som jobber med å lage redskaper eller maskinlæring for å kunne gjøre den type ting. For språkforskning i fremtiden, som jo er ditt felt, tror du at vi kan komme med ny viten på denne måten? Oi, det et vanskelig spørsmål. Jeg tror vel at altså for språk- og kulturforskning så er det helt klart ny viten i form av for kanskje sammenhenger mellom altså for eksempel hvis du tar medieforskning da, kanskje mer aktuelt her når vi ser på avisdekningen sånn som vi har et eksempel her, så kan vi da se at det dukker også da opp i den kollokasjonsanalysen, så ser du da at akkurat på samme måte i 2020 som på 1800-tallet under behandlingen av koleraepidemiene, så hadde avisene daglige oppdateringer om dødstall. Og de dødstallene, disse tallene, kommer da opp sammen med søket på kolera, blir et sånt en sterk assosiasjon med kolera. Og det samme gjelder for eksempel i spanskesyken, hvor du da får for eksempel et veldig høyt antall dødsannonser. Så da får du, det så vi for eksempel i den grafen her, at år for eksempel var et av de. Så jeg tror at det ville åpne opp for at man kunne se sammenhenger mellom epidemier over tid. Og selvfølgelig også hvordan språket har utviklet seg, for eksempel i form av ordbruk, når det gjelder spanskesyken for eksempel, og for så vidt også senere influensaepidemier på 1900-tallet, da brukte man gjerne et ord som er gått ut av, eller er på vei ut av språket, nemlig graserte. Ja, altså den sykdommen graserte, det spanske syken graserte, og det er et verb som kommer fra italiensk, som betyr noe sånt som å herje eller herske, altså det, herjer. Ja. Og det ble brukt også om pestepidemier på 1500- og 1600-tallet. Og det ble også brukt om spanskesyken og også senere influensaepidemier, men har siden gått ut av språket. Så det er for eksempel en sånn type kollokasjon som er typisk for spanskesyken, men ikke lenger for senere epidemier i samme grad. Så her kan vi se hvordan ord, hva skal kalle det, forsvinner og så går ut av språket. Grunnen til at jeg spør om akkurat dette, det er at Magnus Breda Birkenes jobber med noe av det som er aller mest spennende på Nasjonalbiblioteket nå, og som er de som nå jobber med data, hva skal vi kalle det, digital humaniora, språkbank, kunstig intelligens. Ikke fordi at jeg er så glad i teknologi, det er også spennende, men dette er noe av det aller mest spennende fordi at vi nå gjennom digitalisering og har et av de største korpus, et av de største skriftmengdene, digital bibliotek i verden, og kan hente ut kunnskap på en måte ingen andre i verden kan. Så det er noe av det mest fascinerende jeg vet om, og vi kan altså også gjennom det finne ut ting om pest og pandemi, og det har vi valgt å dele med dere. Så det betyr at hvis dere går på tidslinjen vår som ligger på NBN og går inn og ser, så vil dere også kunne ta del i de redskapene her. Tusen takk, Magnus, både for at du ble med her og for det arbeidet dere gjør. Takk for at du kom.